Og som om dette her ikke skulle være nok, så skal vi ha en fantastisk grand finale. Freddie Mercury, alle har hørt om, han var jo en rock- eller pop-artist i gruppa Queen, men han var en operaelsker, og han skrev sangen Barcelona. Og den ble jo egentlig mest kjent etter hans død. Det var, han døde i 1991, og i 92 så var det sommer-OL i Barcelona, da ble den sangen spilt veldig mye. Så her har vi kremen av våre artister. Jeg tror ikke jeg nevner navnet mer nå. Men jeg vil si tusen takk for at vi fikk oppleve dette her. Barcelona. This dream.